Ja, takk skal du ha. Ja, mitt navn er Majid Rohani, og jeg jobber på Institutt for datateknologi og informatikk på NTNU. Jeg er faglærer i programmeringskursene som NTNU tilbyr. Dere finner mer informasjon om kursene som jeg går gjennom og presenterer nå, samt denne presentasjonen på denne siten. Hvor går til Rohani, så finner dere det meste av det som man trenger å vite om disse kursene. Da vi begynte å utvikle disse kursene for et par år siden, så definerte vi to hovedmål for oss. Det ene var å skape interesse og engasjement for programmering hos lærere, som da skal kunne smitte over til elevene. Og det andre, lære å anvende programmering innen de områdene lærerne underviser, for å øke fagforståelsen. Så kursene som vi snakker om her, de bygger på disse hovedmålene. Jeg ønsker å fremheve tre stikkord i forbindelse med programmering 8. til 13. trinn. Det første er at dette er et nettstudium uten samlinger. Det betyr at det er fleksibelt, og man kan gjennomføre de når som helst og hvor som helst. Punkt 2, det er praktisk rettet. Og vi er opptatt av anvendelser innen relevante fagområder. Vi har fokus på det. Og det tredje er at vi legger også vekt på programmeringsdidaktikk. Hva, hvordan og hvorfor. Og dette er viktig for å skape interesse og engasjement, samt å kunne anvende programmering innen relevante områder, og dermed bidra til økt fagforståelse. Så vår tilnærming er dette. Vi har designet en studentsentrert og fleksibelt kurstilbud. Og tilbudet skal da være relevant for alle lærere, fortrinnsvis på ungdom og videregående, men også kan også være nyttig for lærere som underviser på barneskolen. Tilbudet er ikke bare fleksibelt med tanke på tid, men også på innhold. Lærere skal kunne velge temaer som er relevante for dem i forhold til det de underviser. Tilbudet er så fleksibelt med tanke på bakgrunnskunnskap i programmering. Så de som ikke kan noe, og de som allerede kan mye, skal kunne få læringsutbytte. Så dette har vi prøvd å demonstrere eller vise ved at vi bruker da denne metaforen ved smileys med forskjellige farger og forskjellige størrelser, som skal indikere at det er mangfold, både i forhold til interesser og også i forhold til hva man kan og hva man, og hva man ønsker. Slik at de da skal kunne ta med seg det de trenger videre til sine klasser. Slik har vi organisert dette kurset. Eller, det er jo to moduler, eller to enkeltstående moduler eller kurs da, som vi snakker om her. Det er IT603, en grunnleggende programmering for lærere. Her lærer vi basiskonseptene i programmering, slik at man er mer eller mindre på samme nivå når vi da begynner på neste modul, som er anvendt programmering for lærere. Og det er slik at man begynner med lite eller mye programmering på en måte i sekken, altså at man kan enten lite eller mye. Og det ender med her, det er et undervisningsopplegg. Altså alle lærere kommer til å sitte igjen med et tilpasset undervisningsopplegg, et lite kurs i programmering som de skal kunne umiddelbart bruke i sin undervisning. Sånn at det som skal til å komme dit, det er det vi går gjennom i løpet av andre kurset.
Og studentene kan, det er så fleksibelt, studenten kan følge sin egen sti. Noen kan gjøre dette her raskere enn planlagt, andre kan bruke mer tid på det. Så man, det er ikke slik at vi alle sammen går jevnt her. Og vi støtter opp da, det vil si kurset er så inndelt i moduler, som er da, inneholder ganske mange forskjellige temaer, som man skal kunne plukke og sette sammen sin egen, sitt eget opplegg. Og vi støtter opp denne prosessen gjennom webinarer underveis, hele veien i kurset. Og i tillegg så har vi da verktøy, vi bruker Slack, har vi brukt så langt, det fungerer veldig bra, for å på en måte diskutere og lære ting og hjelpe hverandre underveis. Og det ender med altså til slutt gjennom å gjennomføre et prosjekt, så kan vi altså lage et undervisningsopplegg for den enkelte. Kurset er delt inn i tre hovedområder, så vi kan si litt grann om hvert område. Det ene er programmeringsdidaktikk. Hva, hvorfor og hvordan. Dette her er ved å ta disse temaene ønsker vi å etablere felles forståelse av viktigheten av at flest mulig elever lærer seg programmering. Og så vite at programmering ikke betyr det samme for alle. Så her bruker vi en egen lærebok og setter oss inn i en del forskning som er gjort på dette området. Andre hoveddelen av kurset består av anvendelser, og det er et stort område av anvendelser vi går inn på her. Det er innenfor elektronikk og roboter, realfag, webdesign, spill og så videre. Og her er det fleksibelt, man velger sitt eget område som er aktuelt. Den siste delen er for de som ønsker å gå enda dypere i programmeringen, lære mer selve systemutviklingsprosessen og se på reelle problemstillinger og på en måte løse det gjennom å lage programmer. Der er også mulighet for de, men det er da frivillig. Så jeg kan si med et par flere ord om dette, om prosjektet som vi gjennomfører. Der skal vi altså den siste måneden, akkurat nå, holde faktisk de som tar kurser nå og jobber med sitt prosjekt, og fristen er 15. mai i år. Normalt så er det i slutten av april. Så de bruker en måned på å lage et undervisningsopplegg, og vi støtter dem underveis. Til kommunikasjon imellom oss, både lærere, læringsassistenter og studentene imellom, så bruker vi Slack, og her har vi aktivitetene som har vært i kurset i år. Og vi ser at det er relativt høy aktivitet og ganske jevnt utover hele veien. Og det er folk som sitter og diskuterer og spør, og vi bruker dette, er veldig viktig, og vi har fått veldig mye god tilbakemelding på at folk veldig kjapt får svar på problemstillingene som, eller problemet som de har da. Og til slutt, her har vi noen tilbakemeldinger som vi har fått i år. Den grafen viser at studentene er lærere som deltar på det kurset, er veldig fornøyde. De føler at de får mye ut av kurset, spesielt det at de får sitte igjen med et undervisningsopplegg som de uten videre kan bruke. Så til slutt skal jeg oppsummere at vi har også, vi tilbyr to moduler. Grunnleggende programmering, dette her begynner vi på høsten for å på en måte forberede alle sammen og komme på rett nivå. Så begynner vi å gå inn på anvendelser og gjerne også samtidig øke vår programmeringsportfolio eller kunnskapsområde. Og vi ender med et undervisningsopplegg. Og at vi sikter å nå alle, og ikke en bestemt gruppe.
Derfor har vi laget et fleksibelt kurs. Det var det jeg hadde tenkt å si. Da er jeg ferdig, så Per Odd kan eventuelt ta over. Ja, da navnet mitt er Per Odd Eggen. Jeg er da leder av skolelaboratoriet ved NTNU, og vi har tilbud til programmeringstilbud for lærere som supplerer det som en Majid akkurat nå har presentert. Da håper jeg får beskjed fra Irene hvis det er en, hvis ikke presentasjonen nå er sånn som den bør. Vil jeg bare unnskyld, hvis han Majid slår av kameraet sitt, så får vi sett mer av deg og din presentasjon. Sånn, da kan du bare begynne å presentere. Ja, takk. Skolelaboratoriet har som sagt tilbud i programmering som er mer hands-on. IDIS et tilbud er jo nettbasert, og en har det Slack-tilbudet for å få veiledning. Men mange lærere, både realfagslærere, kanskje spesielt realfagslærere, men også lærere i formgivningsfag for eksempel, har ofte ønske om å få utført helt konkrete prosjekter der de jobber med konkrete ting. Det kan være roboter, 3D-printere, diverse utstyr. Og de kursene er det skolelaboratoriet administrerer. I stor grad i lag med fagpersoner ved andre institutt ved NTNU. Så i tillegg til den teoretiske bakgrunnsutdannelsen, så har vi da et tilbud om hands-on. Skal gi noen eksempler på det nå. Hvis dere leter inn på skolelaboratoriet sin nettside, nettadressen står på skjermen her, men det er bare å gå inn. Du deler ikke skjerm nå, Per Odd, som jeg skriver til deg. Nei. Ok. Da. Da ser vi skjermen din. Da ser dere skjermen min. Går tilbake dit. Hvis dere ser på nettsiden her nå, så ser dere at det er lenke til skolelaboratoriet ved NTNU sin nettside. Men dere kan jo nå gå inn bare på skolelaboratoriet, eller kan gå inn på ntnu.no og søke etter skolelaboratoriet. Finn en de siden der. Og der er det ressurser for lærere. Det er ressurser for elever og andre ressurser også, men det her ligger under ressurser for lærere. Et eksempel på et sånt konkret prosjekt som inngår i våres kurs, det er måling av partikkeltetthet i væska, der du bygger ditt eget instrument og programmerer og gjør enkle partikkelmålinger som lett kan relateres til miljøproblematikk, for eksempel. Så har vi grunnkurs i programmering. Når de fleste lærerne som blir med på de andre kursene jeg presenterer, de har ofte et ønske om å få et lite grunnkurs først, sånn at de har en liten nødpakke i programmering før de går inn og lærer seg å bruke det. Da. Ikke alle trenger det grunnkurset, men noen trenger det. Så ofte i våres kurs så er det på dag 2 så starter du med selve aktiviteten. På dag 1 så er det grunnkurs for dem som har det behovet. Arduino er jo en sånn grunnpakke i programmering som vi har eget kurs for. 3D-printer, det er veldig mange 3D-printere
rundt omkring, og ikke så mange brukere. Og det har med et tilbud til dem som ønsker å ta i bruken på en god måte og bruke relatert programvare for å ta i bruk de 3D-printerne. Her tre, bare, det bare for å vise litt variasjon i det vi har. CANSAT er et samarbeid med Nasjonalt senter for romforskning på Andøya, NAROM, der NTNU også leverer kurs knyttet til det satellittprosjektet som man kan kjøre med elever. Satellittene går opp i atmosfæren, MOSI, som det mellomste heftet her nå som avbildet, det en undervannsfarkost som du lager selv av et syltetøyglass, som dere ser, som fungerer bra og som kan gjøre analyser ned gjennom vattnet ved hjelp av sensorer. Og du igjen så her knyttet til programmering for å få et bruksområde som det som man ønsker. Da. Det kan jo variere fra person til person eller fra klasse til klasse. Det siste eksempelet jeg tar med noe vi har lånt fra Universitetet i Tromsø. Måling av luftkvalitet og posisjon, som en hjemmelaget treboks med litt elektronikk oppi, som man kan ta med seg rundt i området. En kan tenke seg at en elev kan ta med den på bussen og rundt i nærområdet og under middagen og når den går og legger seg om kvelden, og scanne luftkvaliteten gjennom døgnet. Igjen, så for å få det her til å fungere sånn som man ønsker, så det knyttet til programmering. Det var noen eksempel. Adressa til skolelabben står på nytt igjen. De eksemplene jeg har vist, det fra den blå hefteserien til skolelaboratoriet. Vi har en rød og en blå hefteserie, og den blå serien som ligger åpent, gratis på nett, det i stor grad instruksjoner, bruksanvisninger som knyttet til kursene våre, men som kan være nyttig for mange lærere uten at de tar de kursene. Det åpent, fri bruk. Akkurat i år så skjer det mye i regi av fylkeskommuner og kommuner gjennom det nye læreplanverket som kommer inn, LK 20 og 21. Så det nok skoleeierne som i stor grad bestiller kurs fra oss nå. Men ellers så det også en del kurs i samarbeid med andre aktører, sånn som NAROM, som jeg nevnte i stad, det nasjonale romsenteret, eller AMOS, som et sånt tilsvarende senter for fra havoverflata og ned, da, som et NTNU-senter, et senter for fremragende forskning. De tilbyr også kurs for lærere gjennom oss. Og under utarbeiding et videreutdanningstilbud for yrkesfaglærere, rettet mot faget TIP, EL og bygg og anlegg. Det som sagt under utvikling blir et videreutdanningskurs, men vi jobber også med å levere som etterutdanning. Og hvis dere går inn på NTNU sin kurskatalog, søker på videreutdanning eller på andre måter, så ser dere at NTNU har en god del utdanningstilbud på dette området. Det var det jeg tenkte å si. Håper i hvert fall siste del av presentasjonen nå gikk som planlagt, og så svarer jeg på spørsmål hvis det ønskelig. Takk til deg, Per Odd, og takk til Majid. Dette var veldig bra. Jeg har ikke kommet inn noe spørsmål, så det vil jo si at dere har uttrykt dere så tydelig og i klartekst at alle fikk med seg budskapet. Og det jo det viktigste. All videreutdanning fra NTNU finner dere jo på nettsiden ntnu.no/videre.
Der det delt inn i ulike kategorier, og en egen kategori for skole og utdanning. Så der finner dere alt som aktuelt for lærere. Da vil jeg bare si tusen takk til dere som stilte opp og presentert og dele nyttig kunnskap. Og så vil jeg si takk til dere som stilte opp og kom og hørte på. Og ønske alle sammen, jeg skulle til å si vel hjem, men jeg regner med at dere er hjem. Så da var jeg bare ønske dere god helg. Ha det bra. God helg. Ha det. Mm-hmm.